Da har klokka akkurat passert 9. Og det er en glede for meg å ønske dere velkommen til denne Erasmus pluss uka for grunnopplæringa 2020. Mitt navn er Vidar Pedersen, og jeg arbeider som fagdirektør for europeisk samarbeid på DIKU. Og det vil da si at jeg har ansvar for vår administrasjon og forvaltning av Erasmus pluss-programmet her. Og i løpet av denne uka så vil mange av mine kolleger gi dere informasjon og faglig påfyll om europeisk utdanningssamarbeid for grunnopplæring. Erasmus Plus-uka, den er for alle. Det er for deg som nettopp har fått innvilget et Erasmus Plus-prosjekt. For deg som kanskje har jobbet med Erasmus Plus-prosjekt en god stund, og som kanskje er ferdig med å avslutte arbeidet. Det er også for deg som ikke har et Erasmus Plus-prosjekt gående akkurat nå, men som har lyst til å være med i neste runde og vil undersøke muligheter der. Det er for alle som jobber i barnehage, barne- og ungdoms- eller videregående skole, eller i voksenopplæringer. Grunnopplæringer, den favner bredt. Og dere har alle forskjellige utgangspunkt i Erasmus Plus-sammenheng. Men felles, det er at mange av dere har tatt Erasmus Plus og norsk utdanning med ut i Europa, og vi håper at dere får mye igjen for denne satsingen. DIKU arrangerer årlig et oppstart- og erfaringsseminar for nye prosjekter og for prosjekter som har vært i gang en stund. Opprinnelig så skulle det gått for ca. 3 uker siden, det var de veldig planlagt, og det var planlagt som et større fysisk arrangement. Det blir da forståelig grunn av ingenting av, og i stedet for så valgte vi å lage en Erasmus Plus-uke for grunnopplæringer som da foregår digitalt. Det som er hensikten er jo blant annet å hjelpe nye prosjekter i gang, og hjelpe prosjekter som er til gang en stund, enda et skritt videre. Og selvfølgelig så skal disse prosjektene kunne lære av hverandre. Og de erfaringer som er gjort, de gode erfaringer som er gjort, og kanskje de små tabbene som man skal unngå. Som sagt, dette er en digital versjon. Vi har laget det som en uke med en ganske rikholdig meny, med forskjellige webinarer spredt utover de forskjellige dagene. Det er altså en à la carte-meny der du selv velger hva som er relevant for deg og ditt prosjekt. Og det nye år er at man trenger altså ikke ha gående et Erasmus Plus-prosjekt for å delta. Alle er velkommen til dette seminaret. Som nevnt så er det også snakk om å gi faglig påfyll. Vi vil tilby webinarer som skal gi faglig påfyll, blant annet om digital mobilitet, eller virtuell mobilitet, e-twinning, ny programperiode Erasmus Plus, ikke minst, og muligheter for internasjonalt prosjektsamarbeid, også gjennom andre programmer og ordninger. Og hva er det vi ønsker dere skal sitte igjen med etter denne uka? Jo, vi håper at dere får vite det dere trenger å vite for å komme i gang med prosjektet, blant annet prosjektstyring og økonomistyring. Vi håper å gi dere kunnskap som hjelper deg å ta prosjektet ditt et skritt videre, blant annet i spredningsarbeidet som bare blir viktigere og viktigere, og i rapportering. Vi håper du får så mye som mulig ut av prosjektet ditt. Faglig utbytte for alle involverte, og styrka internasjonale nettverk. Vi håper du sitter igjen med hjelp, og ikke minst inspirasjon til hvordan du kan holde prosjektet ditt i gang, til tross for de utfordringene og restriksjonene som kommer av covid-19-pandemien. Og vi håper at du får inspirasjon til å fortsette å jobbe med Erasmus Plus i den neste programperioden som begynner i 2021. Kort sagt, vi har komponert en rikholdig meny som vi håper vil falle i smak. 2020, det viser seg å bli et annerledes år for Erasmus Plus. Det er et overgangsår hvor vi da faser et program ut og et nytt som skal forberedes. I år gjennomførte vi siste søknadsrunde av Erasmus Plus for programperioden 2014-2020, og neste år starter da det nye programmet. Vi sier gjennom dette programmet at det er en evolusjon, ikke en revolusjon. Det ser vi blant annet i at programnavnet Erasmus Plus er beholdt.
Og det nye programmet vil derfor ta med seg veldig mye av det dere kjenner med dagens Erasmus Plus, samtidig som det også kommer noen nye program eller nye tiltak og ordninger. Det er en utvikling som er ganske tydelig. Vi kommer til å se tydelig forventning om at deltakere skal tenke langsiktig og strategisk rundt programmet. Og den nye akkrediteringsutlysningen som har frist om 2,5 uker, er jo et eksempel på dette. Og nettopp dette langsiktige og strategiske perspektivet gir gode muligheter for å koble prosjekter opp mot satsinger som en allerede jobber med i fylkene og kommunene og i utdanningsinstitusjoner. Og det skal dere få høre mye mer om i løpet av denne uka. Søknadsrunden 2020 det er faktisk den mest lovende vi har hatt noensinne. Det er viktig. Vi har hatt mange gode søknader, og ikke minst mange søknader. I omtrent alle tiltak har vi satt ny rekord. Så kom jo da covid-19, og den har satt sitt preg på hverdagen for oss alle, og også for dere som driver internasjonalt. Eksisterende prosjekter har vært nødt til å utsette aktivitet, og tenke nytt hvordan de kan gjennomføre prosjekter og aktivitetene sine, til tross for begrensninger og utfordringer. Mange, kanskje de aller, aller fleste, har beveget seg over på digitale flater, og har hatt en bratt læringskurve. Det gjelder også for oss i Diku. Forhåpentligvis har de også funnet nye metoder og tilleggsverdi gjennom nye arbeidsformer. Det tror vi er noe som kan være verdt å ta med seg, også i den nye hverdagen etter korona. Det at vi så en god søknadsrunde i 2020, tross den usikkerheten som etter hvert var rundt søknadsfristene, særlig for partnerskap, viser at det er mange som er villige til å satse. Vi har stor tro på at vi vil lykkes i det nye programmet, og at vi vil se mange gode søknader fremover, som et resultat blant annet av mange gode resultater i det som pågår. Dette viser oss at dere der ute ser stor verdi i å arbeide internasjonalt. Dette er oppløftende, særlig i en periode der pandemien skaper tendenser til nasjonalisme og isolasjon i veldig mange land. Vi vet at dere har stått på, og vi berømmer dere alle for pågangsmot, for kreativitet og vilje til å fortsette dette viktige arbeidet som dere gjør for norsk utdanning gjennom Erasmus Plus, også i denne utfordrende tida. Tusen takk skal dere ha for det. Verdien av Erasmus Plus for norsk utdanning, den er stor. Diku ønsker dette nye program velkommen, og vi har store forventninger til hva det kan bety for norsk utdanning og opplæring. I Dikus strategi for 2020-2024, som har fått navnet Bedre utdanning for en bærekraftig fremtid, fremheves Erasmus Plus som et sentralt virkemiddel for å styrke kvaliteten i Norge. Ja, det er et av de 5 overordnede innsatsområdene som vi har i strategien, og det er det eneste program vi forvalter som har fått sitt eget innsatsområde. Vi ser at programmet skaper dialog og samarbeid på tvers av landegrenser, og bidrar også til å styrke konkurranseevne og innovasjonskapasitet. Som nasjonalkontor i Norge for Erasmus Plus, så skal de ikke være en pådriver for at programmet blir brukt på best mulig måte av våre utdanningsinstitusjoner og utdanningsmyndigheter. Og vi ser at prioriteringene i programmet samsvarer i høy grad med prioriteringene i norsk utdanning. Det er ikke slik at dette skal være noe du nødvendigvis gjør på si. Jobber du med utviklingsarbeid i opplæringer og skole, ja, så kan du definitivt bruke Erasmus Plus som et verktøy. 30. september så la Europakommisjonen fram en melding om et europeisk utdanningsområde som skal virkeliggjøres innen 2025. Og vi ser at prioriteringene her sammenfaller med flere norske utdanningsmeldinger og prioriteringer i norsk utdanning. Jeg skal ikke gå inn på denne meldingen i særlig inngående grad, men jeg skal bare nevne noen av de punktene som fremheves. Satsing på grunnleggende ferdigheter og tverrgående ferdigheter. Digitalisering, mobilitet for elever, lærlinger og ansatte. Språk og flerspråklighet. Støtte lærere i å håndtere kulturelt mangfold i skolen. Inkludering, likestilling, miljø og bærekraft. Og kanskje noe av det aller viktigste, en sterk satsing
på lærerrollen i skolen. Alt dette skal selvfølgelig skje i nasjonal kontekst. Men for Europakommisjonen, som skal bidra til å virkeliggjøre dette, så er det Erasmus Plus som er det viktige verktøyet for å nå målene. Også nasjonale myndigheter er opptatt av verdien av Erasmus Plus for barnehager, skoler og voksenopplæringsinstitusjoner. Og de har klare tanker om hva de ønsker å få ut av den norske deltakelsen i programmet, som jo tross alt utgjør en ganske stor investering over statsbudsjettet. Det er viktig at utdanningsmyndigheter og dere som jobber med prosjektene ute i sektoren trekker i samme retning. Bare da kan vi lykkes. Og derfor er jeg glad nå for å introdusere Lene Oftedal, som er seniorrådgiver i Kunnskapsdepartementet, som vil si litt om hva Erasmus Plus betyr for nasjonale myndigheter. Kjære Erasmus-aktivister, kjære kolleger. Først vil jeg si bravo til dere for den jobben dere gjør med å internasjonalisere barnehager, skoler, fag- og yrkesopplæringen og voksenopplæringen. Det er en fantastisk innsats dere gjør. Kunnskapsdepartementet er opptatt av at norsk utdanning skal holde et høyt kvalitativt nivå og være på høyde med utdanningen i land vi liker å sammenligne oss med. Og mange av disse landene deltar også i Erasmus+. Det er krevende tider for internasjonalt samarbeid, og nesten all aktivitet er overført til virtuelle møteplasser, sånn som også dette er. Men vi må ikke slutte å samarbeide av den grunn, og heller ikke slutte å reise utenlands. Våre statsråder har understreket at å delta i internasjonalt utdanningssamarbeid, det er en nødvendig reise, så den skal gjennomføres. Og det er viktigere enn noen gang med internasjonalt samarbeid. Vi trenger å utvikle en koronavaksine. Vi trenger å samarbeide for det grønne skiftet. Men det er også viktig for den enkelte å bli inspirert, som i neste omgang bidrar til bedre skole og barnehage, ved at man lærer noe nytt og blir inspirert av utenlandske kolleger. Kunnskapsdepartementet er opptatt av at skolen påvirkes av ulike strømninger og kulturtradisjoner. Og dette har skjedd gjennom all tid. I vår tid, der befolkningen er mer sammensatt enn noen gang, og der verden knyttes tettere sammen, blir språkkunnskaper og kulturforståelse stadig viktigere. Barnehage og skole skal støtte utviklingen av den enkeltes identitet, gjøre barn og unge trygge på eget ståsted, samtidig som den skal formidle felles verdier som trengs for å møte og å delta i mangfoldet. Og den skal også åpne dører mot verden og mot fremtiden. Disse ordene her er tatt fra fagfornyelsen, bare for å undersette et litt sånn bakteppe for hvorfor det internasjonale samarbeidet er viktig. For å delta i Erasmus Plus bidrar til å nå disse målsetningene vi setter om identitet og kulturelt mangfold, som er nedtegnet i fagfornyelsen. De overordnede målsetningene i Erasmus Plus er også i overensstemmelse med det Kunnskapsdepartementet har for utdanning og opplæring på det internasjonale feltet. Og det er økt gjennomføring av elever både i grunnskole og på videregående nivå, at kvaliteten i barnehager og skoler skal videreutvikles, at flere voksne tar del i livslang læring, og at omstilling, innovasjon og entreprenørskap gjennom samarbeid med læresteder, arbeidsliv og relevante aktører, at man skal mobilisere til det. I flere rapporter om deltakelse i Erasmus Plus understrekes betydningen av internasjonalt samarbeid for å nå disse målsetningene. Både midtveisevalueringen av norsk deltakelse og Dikus rapport om Erasmus Plus i grunnopplæringer viser at deltakelse i Erasmus Plus og for øvrig internasjonalt samarbeid bidrar til å videreutvikle blant annet innovative undervisnings- og læringsformer, nye vurderings- og evalueringsformer, generell kompetanse, språk og kulturferdigheter, i tillegg til at man opparbeider seg internasjonale nettverk og får tilgang til den globale kunnskapsproduksjonen. Ja, listen over fordeler med internasjonalt samarbeid er lang,
Og jeg vil også trekke fram at i fagfornyelsen er det tre tverrfaglige temaer. Aktivt medborgerskap, bærekraftig utvikling og folkehelse og livsmestring. Dette er jo ypperlige temaer for internasjonalt samarbeid, og dere lærere er så sentrale i dette arbeidet. Norge hadde ikke klart å nå de målsetningene vi hadde satt i inneværende programperiode, om det ikke lærerne, om ikke dere, hadde mobilisert både elever og kolleger og arbeidsplassen deres til deltakelse i Erasmus Plus-prosjekter og i læringsmobilitet. Vi er glad for at vi har nådd alle mål som vi har satt både for elev- og lærermobilitet på alle nivåer, og at det er mange flere som er involvert i prosjekter i dag enn på begynnelsen av denne programperioden for Erasmus Plus. Så kan du si at vi har snublet litt nå i siste runde på grunn av koronaen, men vi lar det ligge nå. Fra 2021 er det en ny programperiode, og individuell mobilitet er fortsatt det viktigste virkemidlet. Og dette skal omfatte både elever, studenter, lærere og øvrige ansatte i skole og barnehage. I det nye programmet trekkes også lærerrollen tydelig frem, og det understrekes at lærerne er viktige for all aktivitet i programmet. Og dette er jo også i samsvar med norsk politikk, der etter- og videreutdanning for lærere har vært høyt på dagsorden for denne regjeringen. Så dere får bare si til dere skoleeiere at internasjonalt samarbeid er så viktig at det skal prioriteres også i årene fremover, når de kanskje har noen andre prioriteringer for dere. Kunnskapsdepartementet skal utvikle en ny Erasmus-strategi med både kvalitative og kvantitative målsettinger. De blir nok, vi forlenger vel noe av de målsettingene vi har hatt når det gjelder mobilitet, men vi skal også se på andre ting. Vi skal gjøre dette i tett samarbeid med Diku og brukerne av programmet. Og derfor kommer vi til å både møte flere av dere og be om innspill til strategien fra lærestedene og fra relevante organisasjoner. Vi ville ikke klart å nå målsettingene for inneværende programperiode uten dere. Og vi vil ikke klare det i neste programperiode heller, uten den store innsatsen fra dere, og for at dere mobiliserer på deres lærested. Så vi i Kunnskapsdepartementet vil be dere om å stå på både for barnehage, skole, fag- og yrkesopplæringen og for voksnes læring. Deres internasjonale engasjement og involvering i Erasmus Plus bidrar til en bedre opplæring på alle nivåer. Vi heier på dere. Tusen takk for innsatsen. Lykke til videre, og takk for meg. Da er vi tilbake igjen her fra Bergen. Og som dere nå i hvert fall kan føle deg helt trygge på, dere har KD i ryggen når det gjelder å satse på Erasmus+. Nå har vi snakket litt om at programmet er viktig for å øke kvaliteten i norsk utdanning. Vi skal likevel ikke glemme at det aller, aller viktigste her, det er menneskene som deltar i programmet. Som lærer, som får nye muligheter, og utvikler seg personlig som følge av å delta i programmet. Selv om det er imponerende å slå fast at 4500 prosjekt med norsk deltakelse har blitt innvilget i Erasmus+. Og norske partnere deltar i prosjekt som totalt sett er tildelt mer enn 5 milliarder kroner. Så er det likevel enkeltmenneskene som står i sentrum i programmet. Det er de programmet er til for. Uten de, ingen aktivitet. Og dere er selvsagt blant de. Men nettopp fordi programmet berører enkeltmennesker så direkte og gir enkeltmennesker muligheter, så blir det også trukket fram som et av de aller mest vellykkede tiltakene EU noensinne har kommet med. Det er uten tvil en merkevare i Europa. Da programmet feiret sine første 30 år i 2017, så hadde 9 millioner elever, lærlinger, studenter, ungdomsarbeidere og lærere fått stipend fra Erasmus+, eller et av forgjengerprogrammene. 83 000 av disse var norske.
Og i dag kan vi med sikkerhet si at tallet har passert 90 000 med god margin. Og for å få vite litt mer om hvordan det oppfattes ute i sektoren, hvordan Erasmus Plus kan påvirke, så skal vi nå få se en video fra Rottaun ungdomsskole i Bergen. De har deltatt i Erasmus Plus, og med to elever og en lærer som da vil fortelle litt om hva det har betydd for dem å delta i dette prosjektet. Det var veldig gøy, og vi fikk mange nye venner, og vi fikk pratet mye engelsk. Og jeg vil si at det er en veldig stor opplevelse for meg, for jeg har ikke vært så veldig mye i utlandet før. Så det var veldig gøy å komme til Tyrkia og samarbeide med de som var der. Jeg følte at jeg opplevde veldig mye på veldig kort tid. Det er veldig spennende, og man lærer veldig mye av det. Altså, jeg fikk jo veldig mange nye venner der. Jeg fikk mange nye venner fra forskjellige kulturer og sånt, som jeg har lært meg mye av, som jeg har holdt kontakten med. Og så har jeg jo fått sett hvordan de andre landene gjør det, så det har jeg på en måte satt inntrykk på meg med måten de driver på med det der. Jeg har lært at liksom, selv om vi kanskje føler at vi ikke er så flinke på plastikk og sånn her i Bergen, eller man kanskje kan se på sånn val som en val i Sotra for eksempel og sånn, så er vi jo kommet veldig langt i forhold til veldig mange andre land da. Fordi at, ja, når vi var i Romania så var det veldig forurenset overalt på en måte. Man kunne se en veldig stor kontrast mellom landene. Jeg tror det er en bra ting, og jeg tror at det sveiser litt sammen liksom neste generasjoner, holdt på å si. Og jeg tror det er bra at elever fra Norge kan oppleve annen kultur, og at elever fra Tyrkia, eller Romania, eller Kroatia, eller hvor de er fra, liksom, kan oppleve vår kultur, at vi ikke liksom, bare blir kjempevant til vår egen, og så glemmer at det finnes andre. For meg har det vært veldig gøy. Jeg ble jo engasjert veldig tidlig, så det ble jo på en måte en veldig stor opplevelse veldig tidlig, noe jeg alltid liksom, tror jeg kommer til å huske. Det var veldig fint å liksom, se forskjellige land og hvordan de drev med plastikk der, og hvordan de håndterte plastikkrisen. Så det var veldig interessant, og så ble jeg kjent med nye folk og i mange forskjellige land. Det var veldig kult. Jeg har lært veldig mange fantastiske elever å kjenne. Jeg har lært hvordan arbeidet foregår på andre skoler rundt om i forskjellige nasjoner i Europa. Og jeg har lært det å samarbeide med andre lærere, og jeg har lært det at kulturen rundt om i Europa er gjerne ikke så ulik vår egen kultur. Altså, samholdet man får er jo veldig bra, og man får gjort masse forskjellige ting og blitt kjent med masse folk. Og det er veldig gøy å oppleve nye kulturer. Ja, nice. Da er vi klare til å starte Erasmus Plus uka for grunnopplæringer. Vi vil oppfordre hver og en av dere til å få med deg webinarene som retter seg mot din prosjekttype spesifikt. Delta aktivt, still spørsmål underveis, og er det spørsmål du ikke har fått svar på underveis, ja, så kan du gjenta de i Folkets spørretime mot slutten av uka. Det er vel på fredag rundt lunsjtider. Men likevel en spesiell oppfordring helt til slutt. Vi forstår jo at det kanskje er det å få med seg webinarene på den prosjekttypen du er engasjert i, som oppfattes som det mest relevante og viktigste. Og det er det jo på mange måter. Men samtidig så håper vi også at dere tar deg tid til å delta i de tematiske webinarene, som gir faglig påfyll, selv om vi vet at dere har det travelt. Vi trenger alle litt inspirasjon til å tenke nytt, og det håper vi også kunne bidra med i løpet av denne uka. God fornøyelse, og lykke til videre med prosjektene.